du hadde en perfekt marengspånd, men kollaps. Oi, ja, men det ser jo godt kollaps. Ut, da. Kjell, blir dette nå filmet i 4K? Du, det er vanlig faktisk på vanlig HD i dag. Nei, uff da. Skal du prøve deg? Du bommer. 12? Vi ser hva du treffer nå, da. Da må vi sleike kappa oppe fra plenen. Ja, ja. Må jeg, så må jeg. Må jeg, så må vi. Åja, oh, det er ja. Pass på fingra. Pass på ørene. Oh. Du kan ikke ha sånn, du. Oi, oi, oi. Den er farlig, altså. Skål. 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 Steiner rett og ned. Å, jo da! Vi skal ha de gula. Vi skal ha tre. Kan vi se? Har det bare to gule? I svarte helvete! Hvor er det? Det er alt lurt på hvordan den ser. Feil med kule i den pilen her. Bilorm. Han er jo mat. Jeg skal bare trekke se. Ja. Sånn, så da har du fått lov til å stå her. Ja, det er litt for seg. Da er det bare å konstatere at faktisk så vant jeg darten denne gangen. Grillmesterskapet, og vi ser da vår kandidat, Steinar Berntsen, jobber i bakgrunnen her. Skal Gud så mye! Nå har han tenne pizza og McDonald's. Var det bra? Så fint at det. Ja, flott sted. Meget bra. Ja. Sånn, ja. Så har du den i kål. Hvor ble den da? Kristian! Hallo! Nei, det var ikke lett. Nå skal jeg kaste. Er det fire? Ja, ja det var åtte. Du venter litt, han må sette noe stryk her. Hva du tror? Hva jeg tror? Jeg tror ingenting. Du tror ikke noe? Nei. Oi, oi, oi. Lekker. Kveldsøde. Der satt vi i går og spiste deilig middag og... Ut på tur. Jeg er aldri sur. Altid sur. Nei, jeg var langt ifra. For det er da GPS-en viser. Jeg skal ikke høre det. Her kommer de, vet du. Sportsgjengen. Lagt ned langs med jernbanen. Nei, du vil ikke ta alt. Ja.
Det er saumeslegger, ja. Den ene hester. Thomas driver.